Presidenten klarte seg rimelig bra. Det skyldes kanskje god sidemålsopplæring i skolen. President, dette er første gangen Stortinget debatterer rovviltpolitikk etter forliket i 2011. Mange har ventet i spenning på hvordan det nye rovviltforliket ville bli gjennomført, og det har vært stor spenning til om intensjonene og de konkrete målsettingene i forliket ville bli en realitet. Jeg vil bruke mesteparten av denne interpellasjonen til å drøfte de sidene av rovviltpolitikken som ikke har fungert fram til nå, og mindre tid på det som er bra. Høyre er uroet over de signaler som har kommet fra regjeringens side, ikke minst det vi har sett om fastsetting av jaktkvoter på gaupe. Den overprøving av de regionale rovviltnemndene vi har sett i denne saken, er svært beklagelig. Høyre har jobbet lenge for å få en bedre rovviltpolitikk. Allerede i 2007 hadde Høyre framlegg i Stortinget om en grundig evaluering av rovviltforliket fra 2004. Regjeringen har ikke fulgt opp viktige forutsetninger for rovviltforliket fra 2004, og det har vært økende konflikter. Det er noe som alle har sett. Den største utfordringen i rovviltpolitikken fram til i dag har vært stor mistillit til forvaltningen fra landbruksnæringen og innbyggerne i rovviltbelastet område. Forvaltningen har ikke hatt evne eller vilje til å gjennomføre viktige sider av rovviltforliket fra 2004, som til dømes todelt målsetning og at området med stor rovviltbelastning skulle avlastes. Da rovviltforhandlingene startet i 2011, var det viktig for Høyre å få en bredere gjennomgang av hele rovviltpolitikken, i stedet for å ta for seg bare noen få tema, slik det var lagt opp til fra regjeringens side. Heldigvis fikk vi gjennomslag for det, selv om vanskelige tema som ulv ble utsatt. Høyre ønsker en rovviltpolitikk som kan stå seg over tid, der kunnskap og tillit er avgjørende. Derfor arrangerte Høyre en stor høring på Stortinget i mars 2011, der flere forskere og mange organisasjoner med ulike syn var til stede. Det var en konstruktiv og god debatt, og jeg vil hevde at Høyre er et av de partiene som jobber mest målrettet med rovviltpolitikken for tiden. Også på siste landsmøte i Høyre var rovviltpolitikken tema. I en resolusjon om landbruket var det vedtatt et avsnitt der det stod at en forfeilet rovviltpolitikk truer og fortrenger i dag grunnlaget for landbruket. Stortingets forutsetninger for 2004 er brutt, og konfliktene blir flere. Høyre vil ha en forskningsbasert rovviltpolitikk basert på lokal forvaltning og respekt for eiendomsretten og enkeltmennesker og lokalsamfunn sine rettigheter. Høyre har stor fokus på siste setninger fordi det vil være nøkkelen til å skape gjensidig respekt mellom forvaltning og beitenæring, og det har vært kjekt å se at det har blitt en del av teksten i rovviltforliket. Høyre har store forventninger til at dette blir fulgt opp. Derfor er siste dagers sendinger med reduksjon av gaupekvoter både skuffende og ødeleggende. Skuffende fordi det ikke er i tråd med rovviltforliket når det gjelder formuleringene om at forvaltningen skal bygge på vitenskapelig og erfaringsbasert kunnskap, og det er et klart brudd på det formuleringene det skal legges vekt på regional forvaltning. De regionale rovviltnemndene har gjort en samvittighetsfull og god jobb for å balansere bestanden etter bestandsmålet, og da blir det fullstendig feil at Miljøverndepartementet bruker en halvferdig prognosemodell for å overprøve deres vurdering. Dette viderefører den mistilliten som har vært til forvaltningen, og det er svært beklagelig at departementet på denne måten øker konfliktnivået. Det vil være skadelig for gjennomføring av resten av forliket dersom ikke ministeren rydder opp i dette. Jeg forventer at statsråden bruker dette høvet til å grunngi disse vedtakene, og at ministeren vil gripe inn for å endre disse kvotene. Dagens rovviltpolitikk er mange steder en ren fortrengningspolitikk. I forliket står det at rovviltforvaltningen skal utføres på en slik måte at det ikke er behov for beitenekt på grunn av rovvilt i prioriterte beiteområder, og at det skal utbetales full erstatning fra første dag dersom det blir innført beitenekt. I Brennpunkt på NRK 8. november var det et program om sauebonden Jostein Omli i Steinkjer, som blir truet med beitenekt på grunn av store tap til rovvilt. I dette området er det dokumentert tap til bjørn, jerv, gaupe og kongeørn. Området ligger utenfor yngleområdet for bjørn. Tallet på ynglinger for gaupe er dobbelt så stort som bestandsmålet, og den store kongeørnbestanden blir ikke forvaltet. Det er ikke tvil om at forvaltningen har hovedansvar for de store tapene til sauebonden Jostein Omli. Derfor blir det fullstendig feil at det er han som skal få ødelagt mulighetene for å drive gården på grunn av rovvilt.
En beitenekt vil være feil medisin for å rette opp dette. Det offentlige kan ikke bare skubbe ansvaret fra seg og kreve at en bonde på denne måten skal offres. I stedet må forvaltningen sørge for at den totale rovviltpresset blir lavere, og dermed også tapstallene blir akseptable. Den sørsamiske tamreindriften er en viktig tema i rovviltforliket. Det er ikke tvil om at rovdyr har blitt større og større utfordring for den sørsamiske tamreindriften. I rovviltforliket heter det at det skal settes i verk nødvendige tiltak både innenfor rovdyrforvaltningen og reindriften med sikte på å sikre situasjonen for sørsamisk tamreindrift, og at det ikke skal være rovdyr som representerer skadepotensial i prioriterte beiteområder for husdyr og kalvingsområder for tamrein. Det siste punktet er ikke gjennomført, og det skal bli interessant å høre hva ministeren vil gjøre for å sikre at rovdyr ikke skal representere skadepotensialet i kalvingsområdet. Et viktig spørsmål man skal vurdere tiltak for å sikre tamreindriften er å sette inn tiltak som reduserer det totale rovviltpresset. Mange steder er også kongeørna en trussel. Jeg stilte følgende spørsmål om dette i spørretimen 30. november 2011. I rovviltforliket heter det: kongeørn må inngå i overvåkingsprogrammet på lik linje med de øvrige rovviltartene, og kartlegging av kongeørnbestander må ferdigstilles så snart som råd. Det er viktig å redusere usikkerheten knyttet til tall hekkende par av kongeørn og skadeomfanget voldet av kongeørn på husdyr og tamrein. Bestanden er i dag langt over bestandsmål. I Nord-Trøndelag er det betydelig skadeomfang både på husdyr og tamrein. I svaret fra stand-in statsråd Lysbakken kom det fram at en skal se på mulighetene for å få kongeørn inn i det eksisterende forskningsprosjektet sammen med gaupe og jerv, eventuelt i kommende forskningsprosjekt. Statsråd Lysbakken var enig i at dette var det behov for, og ville bringe det videre. Hvordan ligger den saken nå? Det er også avgjørende at forvaltningen følger opp forliket og formuleringen om at det skal legges til rette for raskere uttak av skadedyr, uavhengig om bestandsmålet er nådde, og det skal settes korte frister for handsaming av søknader om skadefelling, for at skadene på beitedyr blir minimale. Hva slags nye tiltak vil statsråden sette i verk på dette området? Høyre ser at det er svært viktig å skape tillit til forvaltningen, og at den bygger på gode faglige råd. Det er også avgjørende at de som kommer med disse rådene er helt uavhengige av forvaltningen. Derfor er det svært positivt at Rovdata og SNO skal styrkes som fagorgan, og at Rovdata nå skal ha hele ansvaret for bestandsregistreringen og for å rapportere om avstander mellom bestandsmål og faktisk måloppnåing. Jeg mener det er et viktig virkemiddel for å skape tillit. Når vi vet at dette er en målsetting, er det enda mer uforståelig at Miljøverndepartementet få måneder etter at forliket ble godkjent i Stortinget, innfører en ny prognosemodell som gjør at departementet kan redusere kvotene på gaupe, slik vi har sett nå. Sist veke var jeg med på åpningen av Norges Jeger- og Fiskerforbund sin nye jakt- og fiskesenter på Flå i Hallingdal. Hele energi- og miljøfraksjonen fra Høyre besøkte Bjørneparken i høst, og vi var svært imponert over det vi fikk se. Samlokalisering av Bjørneparken, rovdyrsenter og opplæringssenter til Norges Jeger- og Fiskerforbund vil bli gull verdt i framtiden. I rovviltforliket heter det at det skal arbeides aktivt med kompetansehevende tiltak for lisensfelling og etablering av bedre kurstilbud med sikte på å effektivisere lisensfellinga. Slike tiltak bør gjennomføres i nært samarbeid med frivillige organisasjoner. Hele dette anlegget i Flå passer som hand i hanske til disse formuleringene. Økt kunnskap på faglig grunnlag i rovdyrsenter og opplæring av jegere i Norsk Jeger- og Fiskerforbund sitt nasjonale opplæringssenter i svært innbydende omgivninger i Bjørneparken blir et flott kinderegg for å øke kunnskapen og kompetansen når det gjelder rovvilt. Det bør ligge godt til rette for offentlig støtte til dette flotte anlegget framover. Høyre er glad for at en samlet komité støtter seg til våre merknader i budsjetthandsamingen sist høst, og det lover bra for det videre støtte. Det er fremdeles mange viktige tema som ikke er avklart i rovviltforliket. Det gjelder bl.a. nødverge og ulv. Høyre har gjort det klart at en ønsker nødverge for hund, og har problemer med å forstå hvorfor det blir somlet slik. Når det gjelder ulv, har Høyre også sendt klare signal om at ulvebestanden må ned når bestandsmålet for ulv skal avgjøres i 2013. I forliket blir det vist til at det skal settes ned et utvalg som skal evaluere ulvesonen. Jeg håper at statsråden kan orientere om hvordan dette blir gjort, og hvordan det går med forhandlingene i Sverige om grenseflokker.